Otto! Hei! Se, få opp luka her da! Ja, hei. Vis litt barmhjertighet for en sulten stakkar. Skjønner mutteren er på sånn der møte i forbindelse med kvinnedagen 8. mars, så jeg spiser ute i dag. Løp i gang en hamburger da. Det er like greit å vende buken til mat for menn, nå som grøten og jeg snart skal på interrailtur, vet du. Det er bare ett problem med den turen, og det er at grøten insisterer på å ha med seg fiskestangen sin. Hvorfor skal du det, sier jeg? Det er klart du må ha med deg fiskestangen, Reinar, sånn at du kan hale inn damene på diskotek. Fiksestang, sier jeg. Vær klar over det, grøten, at de fleste andre av oss gutta har den fastmontert. Takk skal du ha.